Oi, oi, oi. Det var god idé. Jævlig god idé. Ha det da, Sortland. Du vinker. Ha det. Da var vi på veien igjen da, Krish. Igjen. Igjen, on the road. On the road again. On the road again. Så nå kjører vi fra Sortland til... The Black Land. The Black Land nå. The Black Town. Altså, de er ikke en by, for de har ikke McDonalds. Nei, de har ikke McDonalds der. Ja, hva er Norges nordligste McDonalds? Steinkjær. Er det det? Ja. Du har sjekket det. Norges nordligste McDonalds er Steinkjær. Ja. Vi får dra innom Steinkjær da. Nå kjører vi inn i Honningsvær, det umulig å si egentlig, fordi... Henningsvær, men det ikke Honningsvær. Honningsvåg, Honningsvær. Henningsvær. Henningsvåg. Lofoten fint, ass! Har du sett på bakken? Se på... Så fint, ass! Se på naturen! Skriver fortsatt Se og Hør sånn om Ramsey og Anne Mona. De var jo sånn skikkelig sånn Se og Hør-par. Om de var, ja. De var sånn sponsa sydenturer også. Ja, ja, men de slutta å gjøre kjendisting. Jeg tror de bare begynte i vanlige jobber og sånn, men de bare fortsatte å være Se og Hør-folk. Ja. For de var jo aldri med på noe annet. Det var Big Brother punktum. Ferdig. Det var vel ikke så mye andre ting. Nå er det sånn at du er med i et reality-program, så kan du alltid kaste deg på noe nytt etterpå. Ja. Men da var det bare sånn Big Brother, og så var det... Utro på TV, check. Ja, ja, utro på... Ja, det stemmer det. Ja, ja, ja. De lagde jo lille... De hadde jo en litt sånn gøy greie. De lagde jo Ramona. De lagde jo Ramona. Er det ikke det kidden het? Ramona? Ja, jo. Ramsey og Anemona. Er det noe knulling? Svarer jeg ja. Ramona? Er ikke det søsteren til... Else Kåss Furuseth? Er ikke det Ramona? Jo da. Men det er ikke hun? Hæ? Tenk hvor jævlig gøy det var hvis Ramona sa søster til Else og kjærlighetsbarnet til Ramsey og Ramona fra Big Brother. Ja, jeg vet ikke jeg. Jo, det vet du. Jeg synes det å være litt korttenkt er liksom litt skjermis også, det med å være når man er kid. Man skal jo være litt korttenkt, ja. Man skal jo lære på et eller annet vis. Ja, jeg blir 34 år nå, jeg er korttenkt som faen fortsatt, ja. Det er sant. Jeg er langtenkt på noen ting da. Men jeg er veldig korttenkt på veldig mye. Jeg er korttenkt på mer enn jeg langtenkt på. Ja. Men kanskje det kan bli litt sånn bra, en sånn greie at du har kortreist mat, korttenkt... Tank. En korttenkt tenketank. Kan vi lage en tenketank? Ja, vi lager tankesmi, vet du. Jo, men det er bra. Fordi sånn tenketank, det er alltid... Det er sånn for politikere, og man skal ha sånn samfunnsspørs, og du skal liksom ta sånne store temaer og ting, og finne ut av. Men vi har en korttenkt tenketank. Ja. At vi lager det, som er mer sånn der... Litt sånn der lørdagsråd på radioen-type. At det skal være raske, effektive... For oss med ADHD. Ja, for oss med ADHD. Litt sånn der, du, jeg står på butikken, jeg har bare råd til den ene genseren. Skal jeg ta den grønne eller den røde? Begge. Tar du kontakt med tenkene? Selvfølgelig begge. Alle butikker har noe sånn... Null impuls. Klarna eller et eller annet. Ja, ja, men det er en sånn korttenkt tenketank. Ja. Det hadde vært fett. Det er jeg med på. Hva skal den hete da? Korttenkt tenketank. Den korttenkte tenk... Den korttenkte tenketanken, korttenkt tenketank. Det skal jeg hete. Ja. Men da kanskje at det er en app da, at det er ikke sånn, du må ikke, det er ikke sånn Adam liksom, så du kan ringe inn og... Jeg skal ikke ringe, det er jo for psykopater. Ja, det er bare psykopater. Og dessuten er det ingen av oss som tar telefonen uansett. Nei, det er sant. Det er dritdumt, vi lager en business som handler om at vi skal bli oppringt. Nei, det er dårlig business. Hver gang vi tar telefonen så tjener vi penger, det er ingen av oss som tør å ta telefonen, så vi tjener ikke en dritt penger. Det er jævlig dårlig business i det. Selv ikke en DM på Instagram. Det er to stykker. Da får du svar. Ja, to stykker. Nei, jeg får ikke svar av meg. Jeg er dårlig på det også, jeg. Jo, du får svar, men du får svar av deg etter 3 uker. Det beste er at i morgen så kommer vi til å glemme hva man kaller tenketanken nå. Ja, jeg kommer ikke til å huske at jeg snakket om noen tenketank. Altså, det var 10 minutter, så det vet jeg. Ideen vår om tenketank, den kommer ikke til å oppstå før jeg skal klippe den filmen her. Og plutselig er sånn, å faen, det er den tenketanken, ja. Men det var jo en god idé. Ja, nå sitter jeg og klipper denne filmen.
Og det her jo da, nå det 18. oktober, så dette her jo ett år og to-tre måneder siden at det her ble filmet. Og jeg hadde glemt den her med tenketanken. Den hadde jeg glemt. Her er forresten leiligheten min. Sånn ser den ut. Wow, det ser helt sykt ut. Jeg gleder meg så mye til å begynne å filme ting herifra. Jeg skal filme ting herifra. Jeg bare har lyst til å få ferdig det her først. Det har vært så mye ting i huet mitt og bryderi opp i huet mitt. Og jeg vil bare få ferdig det gamle. Så skal vi starte på det nye. Og kanskje tenketanken. Jeg har glemt tenketanken. Nå har glemt jeg tenketanken igjen og begynt å prate om andre ting. Kristina har vel sikkert også glemt tenketanken. Og så nå det jo sånn at Erlend og Steinar på Erlend Mørk da, og han Steinar, de har jo laget en podcast som jo egentlig den her ideen. Så det kanskje litt rart om vi også skal gjøre det. Men det en god idé. Tenketank for litt sånn tenketank for enkle ting. Enkle tank. Enkeltank. Ja, samme det. Tilbake til den. Vet du hva det min mann? Stensletta. Det helt likt. Det helt likt. Nå begynner du å lette litt på skynene. Det bare å suge inn inntrykkene her, Krish. Og si meg, og si meg, og se hvor du står. For jeg må bete you. Si meg, og si meg, og si meg, og si hvor du står. For jeg må ha tro på det jeg gjør. Hva heter han som har vært på Camp Grunaris, sånn han der med sleiken? Runar. Ja. Eksen til Karola. Ja, for det er det som er greia hans, ikke sant? At han har drivet med å vært snuska rundt med Karola. Det faen meg sjukt. Det så sjukt at han har gjort det? Ja. Runar? Han faen meg en kødd. Han det? Har du sett Camp Culinaris? Og så han drivet med... Nei. Han En ordentlig snikk. Han var Gubbe-Gubbesen. Gubbe-Gubbesen, ja. Svensk Gubbe-Gubbesen. Svensk Gubbe-Gubba-Gubbason. Gubba-Gubbason. Med dobbelt S. Ja, med to S-er. Yes. Se meg, og se meg, og se meg, og se hvor du står. Du får sette punktum når det et komma. Det nærmeste det komma. Med masse nok et komma. I'm a Gucci, so happy that you love me. We could be together forever, ever, ever. Forever, ever. Gentleman. Tarzan is handsome. Tarzan is strong. Skal nesten øverst. En etasje? Ja, det 13. etasje. Hvis du bare utsikt den veien over nå. Altså 13 etasje, det nesten som å være i en av toppeilighetene på Hagerløkka, liksom. Det helt rått. Og så det 13-18. Det jo alltid bra når man på det siste tallet. Forhåpentligvis så det på hjørnet. Ja. Oi! Look at the view! Go! Wow! Oi! Ja, men det jo sweet! Wow! Vet du hvor du nesten har høytespill? Ja, man får det! Kan du se bilen derfra? Kan du se bilen derfra? Ja! Sweet, da trenger jeg ikke å legge på parkering. Bare stå her og sjekke. Stå her og sjekke om det kommer parkeringsvakt. Jeg skal stå her hele natt og se om det kommer parkeringsvakt. Kult da! Der kom det parkeringsvakt! Så jeg inn og så skal jeg legge på fort. Her likte jeg faktisk bakgrunnsbildet også.
Jeg er litt, nesten skuffet da, for jeg føler at det litt sånn skjermisk mot hellerom, at det sånn Harry bilde bak senga. Det sant. Men, dette føles for bra. Ja, det var liksom, det var litt fint.